Det her min Subaru Legacy 2005-modell som tok kveld i fjor sommer. Den har stått ubrukt siden juli 2022. Jeg har ikke hatt den noe særlig gang annet enn i vinter, da jeg måtte flytte den. Og da ladet jeg opp batteriet. Det var helt tomt. Og siden har jeg ikke gjort noe med det. Men jeg tok av minuspolen. Så jeg tenkte jeg skulle kjøpe meg en liten dingseboms. Så kan det være kjekk å ha en sånn her batteritester. Og hvorfor kjøpe noe sånt når man har et multimeter? Jo, med den her så kan du sjekke om det faktisk lar seg gjøre å starte bilen. Du kan se om den har nok, om batteriet er frisk nok, selv om det er ladet opp. Så kan du finne det ut på andre måter? Ja, du kan lade opp batteriet, og hvis ikke den drar rundt starteren, da så er batteriet gående. Men det er jo gøy å ha en sånn her liten sak. Så jeg kjøpte noe like greit en sånn. Så jeg tenkte vi skulle teste på det batteriet som står i den bilen her. Og jeg har en annen bil, en Toyota Corolla, som har stått siden 2020. Altså stått 3 år uten at batteriet har vært ladet opp. Det har stått ute på vinteren, det har vært frosent. Så vi får se hvordan det går. I tillegg så kan man sjekke her om bilen, om dynamoen lader batteriet. Og det skal vi også se litt på. Så jeg tror vi bare tar opp panseret, og så får vi målt batteriet. Hvor mye strøm det er der. Og da bruker jeg bare det vanlige multimeteret. Grunnen for at bilen er ganske høy her, er for at han står på støttebukka. Så det er ikke det at jeg er liten. Men skal vi se her. Legger vi bare multimeteret der. Jeg vet ikke om det er mye gjenskinn her, men det får så være. Jeg kan jo si hvor mange volt det er. 7,43. Det var ikke bra. Så det jeg blir å gjøre da, tar jeg ut batteriet, og så lader jeg det fullt opp. For det er ikke noe vits i å bruke denne batteritesteren på et batteri som har bare 7,5 volt. Vi vet at det er alt for lavt. Så det må vi prøve å lade opp. Så jeg skal gi det en dag eller 2 med lading. Dette er bilen til faren min. Han gikk bort for 9 år siden. Og da solgte vi denne bilen, en Toyota Corolla XLI 1994-modell. Jeg fikk kjøpe den tilbake i 2019. Da var den skadet her fremme. Den hadde et ublidt møte med en brøyteplog. Så kommende prosjekt. Jeg skulle begynt med det for lenge siden. Jeg har gjort litt med den, men en del som gjenstår. Dette batteriet har ikke vært ladet siden 2020 var sist gang det var ladet. Så vi kan jo se. Det har stått 2 vintre ute. Så vi kan jo se hvor mange volt som er på det batteriet der. Jeg tipper 0. De her motorene er udødelige. De bare varer og varer og varer. Så de her motorene må du fysisk sprenge. På dette batteriet så forventer jeg ikke noe særlig mye. Jeg tror det er bra nede.
Så legg det sånn. Skal vi se. Minus der. 0,25 volt. Så det er helt dødt. Men klarer vi å få liv i det? Vi tar det ut, og så setter vi det også på lading. Ja, da lader han. Da vil han stå et par dager. Jeg skal prøve å få ladet det her også. Men jeg ser den buler litt ut på siden her. Så det vises ikke så godt på kamera. Det samme gjør det på det her batteriet også. Men det vises heller ikke så godt på kamera. Så vi får se. Vi lar det få noen dager. Da har det gått nøyaktig 24 timer. Og det ser ikke bra ut. Som vi ser, så lyser det rødt der. Den står på nummer 5, som er analyse. Og når han stopper der og ikke går videre, så betyr det rett og slett at batteriet ikke klarer å holde på strøm. Så dette batteriet her, det må kanskje hives. Men vi skal prøve å belaste det og så se. Først skal vi måle det med multimeter. Når det gjelder dette batteriet, jeg har lite håp for det. Men i og med at dette er en CTEC MX5, eller MXS 5.0, så vil ikke den klare å lade dette batteriet fra 0 volt. Jeg må nok over 2 volt for å få den til å begynne å gå gjennom ladesyklusen. Men allikevel, jeg har dårlig tro for at det blir å fungere. Og for å få strøm over på det batteriet, opp til 2-3 volt, så tenkte jeg at jeg skulle bruke det batteriet som nå har feil på seg, med å bruke den som en slags bank til å flytte over strøm til det batteriet som ikke er ladet. Og da bruker jeg bare rett og slett sånne startkabler. La det stå et par timer, kanskje. Får vi se. Alt det her, det blir å gjøre ute. Sammen med den testen av startstrøm. Og det kommer av at jeg liker ikke å holde på inne i garasjen med batterier og sånn her, lading og sånt. Spesielt når det er såpass gammelt som det her. Da har jeg tatt ut batteriet, og vi skal ta og måle det. Så nå får dere bare skrive i kommentarfeltet hva dere tror strømmen er. Vi har minus, og vi har pluss. 10,96. Ikke bra. Men vi skal prøve den her. Det skal vi gjøre. Bare for å se om den er svak eller om den er helt dårlig. Nå er det jo slik at denne saken den har indikeringer som viser hvor den skal være i forhold til hvor mange ampere den bruker til start. Altså, i dette tilfellet så er det jo 560 ampere startstrøm. Og her har vi jo 400 og 600 ampere startstrøm innenfor 12 volts segmentet. Det er her vi skal holde oss. Så det skal ligge mellom 400 og 600, nærmere 600. Og da følger vi den der streken der. Så og det er når vi kobler på batteriet. Så vi ser han er rettet med 600 ampere. Så jeg tror han ligger akkurat i det området hvor den
skal være. Da holder den litt opp sånn at dere får se. Og her er jo en bryter her. Den bryteren bruker man til å belaste batteriet, slik at det simulerer en startsekvens. Og den skal ikke være inne lenger enn 8-10 sekunder. Og det vil komme til å komme røyk opp her, for det er varmeelementer inni. Og vi ser det at det her batteriet, det er gåent. Så ser vi at det stiger sakte, men sikkert opp. Og det kommer opp på 400 ampere. Jeg lovte jo at vi skulle prøve å sjekke startstrøm i batteriet som er på bilen. Så vi prøver det. Først så måler vi hvor mange volt denne batteriet har. Legger vi voltmeter der. Sånn. Og sånn. 12,72. All right. Jeg viser batteriet OK her da. Her ser vi han er litt over det røde. Han lader litt for mye. Men det er ikke mye. Så tar vi av den der. Så ser vi med multimeter hva han lader med. 14,77 er helt normalt. 14,76. Så det er helt normalt. Så da har vi et friskt batteri i bilen. Flott. Ja. Jeg tror vi tar bare batteriet. Bare får det på returstasjonen. Og bare bli kvitt det. Det kan sikkert brukes til å bare sette litt strøm på enkelte ting og sånn der, men jeg ser ikke noe poeng i å ha et batteri som er ødelagt stående. Jeg ser heller ikke noe poeng i å prøve å få liv i det batteriet som står inne. 0,24 volt var det var. Nei, det har vært frosent, og nei. Så, kjipt, men sånn er det bare. Og det her er ikke noe vitenskapelige greier. Det er bare noe jeg tester sånn, for egen del, og for artighetsdel, og den her har jeg kjøpt for egne penger, så ingen sponsing her. Men har du lyst til å kjøpe en sånn, så kan jeg legge en link ned i beskrivelsen. Så, har du lyst til å se flere sånne her videoer, der man tester litt sånne ting som man ikke har peiling på, så er det bare å abonnere på kanalen. Ring gjerne den bjella, så får du et varsel når jeg legger opp en ny film. Og ja, del gjerne videoen og skriv gjerne en kommentar. Trykk gjerne liker også. Takk for at du så på.